Det er bare på vinteren som det er litt tøft, ja, men den har sin egen skarm, vet du. Ja, jeg er veldig glad i vinteren. Det er ski og... Du kan legge det på Facebook-siden til Torden. Ja. Ja, du. Alle tider, du. Ja, bra. Det var en bærgod. Nei, Christian Radich. Er det det? Ja. Da kan du ta en hilsen hjem.